skal jo være et, ja, du skal være mye. Du skal jo være et omgjengelig menneske, og du skal gi av deg selv, og være glad i folk, og ja, ellers så skal du være ganske alminnelig. Du er som du er. Vi har plass til alle i Røde Kors. Det har vi. For 10 år siden vi flyttet hit til Ålesund, og så jeg meldte meg på igjen. Og så da treffet jeg Torun, som hadde hovedansvar for omsorg. Og så vi blir gode venner nå, og hun er bestemor til mine barn. Jeg heter Torun Hole, og jeg er fra Ålesund, og er med i Ålesund Røde Kors. Og har vært med i ca. 25 år, og driver aktivt 2-3 ganger i uka. Jeg jobber på Kiwi. Ja, så det er turnus, og jeg har dagvakt eller kveldsvakt, så jeg bruker den fritiden før vakta kommer på Røde Kors eller gjør det noe annet. Jeg så nyheten en gang at det var mange som var ensomme. Så tenkte jeg, hva kan jeg gjøre da? Så jeg gikk til kommunen og sa, er det noe tilbud for eldre og sånt, så de ikke sitter der og er så ensom. Og da fikk jeg kontakt med mentoren min da, og Anna. Vi foretar et intervju, og da klarlegger vi altså hvor mye den enkelte kan forplikte seg. Du kan bare si nei, og det er ok. De skal ikke ta det mot deg da, fordi det er bare frivillig. Når du har tida, så passer det. Når jeg hadde tvillingbarn, så de visste at jeg hadde tvillinger. De aldri ringte på første 2 år. Og så har vi jo det også sånn med besøksvenner, at hvis du får en besøksvenn som du ikke har kjemi med, for det skjer jo, vi mennesker er jo så forskjellige, så er jo det ikke noen livsvarig kontrakt. Da skifter vi litt på det, slik at vi finner noen som liker hverandre. Når vi er som Røde Kors, så har jo vi taushetsplikt. Vi må avlegge politiattester, og det er viktig, fordi at dem som vi skal møte skal føle seg trygge på at det vi er en trygg person. Hvis noen ser på og har lyst til å bli besøksvenn, hva kan man gjøre? Da skal de ta kontakt med Røde Kors. Der er jo da en nettside som heter Frivillig. Der kan de ta kontakt. Eller de kan følge med litt på sosiale medier, så jeg tenker de finner oss. Vi har også i Ålesund så har vi et hus, og det har de også rundt omkring andre plasser i Møre og Romsdal. Der er alltid et Røde Kors-hus, og der treffes vi. Der kan man ta kontakt med oss. Mange sånn utenfra, det er jo sånn, ja, får du noe for det? Vet du hva? Jeg synes det ikke det betyr noe. At skal jeg få en krone for å være her? Nei, vet du hva? Jeg sier bare at min belønning kommer i himmelen, og det at det varmer. Og kunne bare få lov å glede dem. Du ser jo hvor glad de blir. Skulle gjerne hatt enda mer kapasitet, men du skulle gjerne vært der mer. Altså både her og der. Men du må bare porsjonere det ut. Så jeg er litt heldig at jeg har en mann som er ute en måneds tid. Så da kan jeg gjøre som jeg vil. Og jeg har verdens snilleste mann. Det har jeg. Og det. Men det er dette her at det du... Når du er alene, så om jeg går hjemme fra klokka 8 om morgenen og ikke kommer hjem fra klokka 10, jeg har ikke noen som sitter her og venter når han er vekke. Så det kan jeg gjøre da, sant? Du får mer igjen enn det du gir. Fordi at du blir... Du kommer inn i et miljø med kjekke mennesker, og du treffer kjekke mennesker når du holder på med aktiviteter. Jeg er jo en sosial person, så for meg også så gir det jo glede å kunne snakke med noen og bli kjent med noen. Får mer kunnskap også.
Hun lærer noe hele tiden også, og det er jo ikke dumt.